Dirigenter, kjære landsmøte. Det vakte oppsikt da Erna Solberg i forrige uke med dårlig skjult adresse fikk seg til å si at vi må la være å kritisere dem som tjener penger. Statsministeren vil ha debatten bort fra økte forskjeller på hennes vakt, men Arbeiderpartiet lar seg ikke avspore. Statsministeren skal tvert imot få kraftig svar på tiltale. Slutt å piske og plage dem som sliter. Erna Solberg og Siv Jensen har helt siden 2013 systematisk kuttet i stønader til enslige forsørgere, sosialhjelpsmottakere, syke og uføre, funksjonshemma, arbeidsledige, pensjonister. Til og med gamle med mindre enn minstepensjon å leve av har de tatt hele inntekten fra med et skuldertrekk, for de var jo bare innvandrere. Det er uverdig, det er stygt og det er hjerterått. For to uker siden satt regjeringen i budsjettkonferanse på Hurdalssjøen, og jeg lurer på hvem skal nå offres på skattekuttenes alter. Svaret får vi 7. oktober. Følg med. I fjor var det kutt i stønaden til folk på arbeidsavklaring, som prøver å få hodet over vann etter sykdom, skade på jobb, skade i trafikken. Men vil Erna Solberg lytte? Nei. Hun lirer av seg floskler om sosial bærekraft. Men hverdagen oppleves neppe som sosial eller spesielt bærekraftig, fordi titusenvis er syke som nå rammes akutt i arbeidsavklaringspengene. Mange kastes ut av ordninga uten varsel. Pengene blir bare borte. Mange er langt fra ferdig avklart til hverken trygd eller arbeid, men får likevel ikke forlengelse. Og resultatet begynner å vise seg. Utgiftene til sosialhjelp øker kraftig, 3100 flere nå det siste året. Flere havner på uføretrygd, og vi får henvendelse på henvendelse fra fortvila mennesker som henvises til sosialhjelp eller privat forsørging, som må selge hus og hjem, tære på oppsparte midler til de ikke har noe igjen. Ja, noen har til og med bedt barnevernet ta omsorgen for barn de ikke lenger greier å forsørge. Det er vondt å se, og det er stygt. Utenfor regjering sto KrF av og til sammen med oss mot den aller verste høyrepolitikken, mot de verste kutta. Men hva nå, Ropstad? Vi har sett hvem som taper på KrF i regjering, og foreløpig er det høyst uklart hvem som skal tjene. Erna Solberg kjører nå med KrF på laget en total ideologisk omdreining av den norske velferden. Bort fra vårt varemerke, alle menneskers like verdi og like muligheter. Hun dyrker dem som har mye og svinger pisken over dem som sliter. Og etter vårt landsmøte, dere, så må det ikke være det minste rom for tvil. Arbeiderpartiet er partiet som er nær folk, tar hverdagsutfordringene deres på alvor og gjør noe med det. Takk.